Hei! Kjenner du noen mellom 14 og 18 år som har ADHD? Nå er vi i gang med å rekruttere et helt nytt forskningsprosjekt i BUP, eller barne- og ungdomspsykiatrien, der vi prøver ut et nytt behandlingstilbud med kognitiv atferdsterapi i gruppe, som vi tror kan være nyttig for disse ungdommene. Vi vet at ungdom med ADHD strever med å konsentrere seg på skolen. Mange kjenner på indre uro, impulsivitet, svingende humør, noen strever sosialt, og mange opplever at det blir mye mas og konflikter hjem. Vi ser at mange med ADHD har god nytte av medisin, men medisin funker ikke like godt for alle. Medisin gir heller ikke ungdom med ferdigheter som man trenger for å hanskes med vanskelighetene sine over tid. Vi i forskerteamet ønsker å prøve ut kognitiv atferdsterapi i gruppe, som tilleggsbehandling til medisin for ungdom med ADHD. Vi ønsker å sjekke om dem som får dette behandlingstilbudet opplever mer mestring og har en bedre fungering etter behandling enn dem som får standard oppfølging i BUP. På behandlingsgruppa vil vi snakke og undervise om tema som oppmerksomhet, hukommelse, problemløsning, sosial fungering og hvordan vi best kan håndtere bekymringstanker og stress. Deltakerne får tilpassa oppgaver som man skal trene på mellom timene, og man får en egen coach som ringer dem opp og hjelper til med motivasjon underveis. Ungdommer som vil bli med må enten være i BUP eller henvise seg fastlege. Deltakere blir tilfeldig trukket ut til å bli med i behandlingsgruppa eller i kontrollgruppe. Behandlingsgruppa består av 6-8 ungdommer som møtes en gang i uka over 12 uker etter skoletid. Og disse møtene varer i 90 minutter, og man får mat når man kommer. De som blir trukket ut til å være med i kontrollgruppa, de følges opp med standard behandling ved BUP. De må komme til intervju, fylle ut noen spørreskjema, og som belønning for dette så får de et gavekort. Vi er allerede godt i gang med prosjektet, og tilbakemeldingen fra deltakere så langt har vært veldig positiv. Mange synes at det er bra å få møte andre ungdommer som strever med litt av det samme som seg selv. Noen opplever å få nye venner, de får utvekslet masse erfaringer, og de aller fleste får nye ferdigheter. Dersom du kjenner noen som kan være aktuell for dette prosjektet, så må du ta kontakt med oss så fort som mulig.